It's easy to think highly of yourself when you make such good cheese. Og Solé forsøker i hvert fall å utfordre, men Valer for postlig. En motsatt bevegelse heter det der sånn. Kantspilleren møter og indre løperen strekker og går på løp i bakrommet. Det er problemfylt å plukke opp for Vålingas forsvarere. Vinsnes, og det er presisjon og det er glimrende. Fra Mørian Berg. Stensås, tre mål givende mot Lyn. Her skytter. Du jobber overtid? Ja, jeg forsøker å få ferdig den halvårsrapporten, og så er jeg nødt for å få ut det andre i dag. Du, forresten, den konsekvensanalysen du gjorde, den var veldig bra. Takk. Fornøyd med de nye printerne vi kjøpte inn også, eller? Veldig. De er så stille. Du hører meg nesten ikke. Også så kjappe. Det ikke noe sånn som 30 av 4 sider i minuttet? 50. Ja. Du har rett. Som vanlig.